Hei. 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 Oh my god, zombien var der. Oh my god, oh my god, faen heller. Fett spill, fett spill, fett spill, fett spill, fett spill. Nei, nei, nei. Du, det er jo lettest en måte å få gutt ut på. Ja, du, selv om sier du klarer å ta en fyr. Ja. Du kommer opp der, skal plukke opp tingene, så kommer en annen fyr. Han er sniper, Steffen. Ja, hei, Steffen, bang! Du mister alle tingene dine. Det er derfor en av dere ligger oppe på fjellet med seg. Jeg har engang ikke joinet dere begynte å diskutere som faen. Jeg fant inn syke klubber med pigger og greier. Du svitte av pizzaen din! Hvem som har svidd av pizzaen? Pizzaen min! Så klarer du ikke å følge med. Sander! Åja, jeg kan ikke gå lenger ut på kaj. Wow! Satan i helvete! Fitte faen! Helvete faen, satan! Hva som skjedde nå? Jeg vet enda ikke hvor du vet om, liksom. Det var en zombie som skremte livskiten av meg. Han dør ikke. Jeg lurer deg virkelig på, har pizzaen blitt kul? Ja, den var svart. Og sendt til julenissen. Ja, det verste av alt. Er du helt oppi gokk oppi der? Jeg står på en kai, og nå kommer en zombie mot meg. Skal vi møte han i kveld? Åh, satan! Hvorfor er det så mange zombier akkurat på veien der? Dagen så jævlig. Det roer meg så ned. Si, åh, det er mandag. I morgen er det skole. Ro deg ned, gutt. Men det blir bare mer fog da. Så blir bare helt... Åh, satan! Ok, litt ned med den der, ja. It's so much fun to walk in the dark. Ja. Wow, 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 jeg hører zombie, hvor er den? Hvor, wow, satan i helvete! We're back. Ja, det er noe. Jeg skal få meg kjøpe meg, bror. Ikke opp i den jævla grillen der. Ja, bare dropper du den. Jeg trenger ikke helt, den har kniven med. Åh, jeg ser noe! Jeg ser noe! Jeg ser en sånn gul. Nei, jeg har den på meg. Kolokker, jeg ser noe. Åh, satan, dere er crazy. Skal vi ta dem alle? Med hva? Med det vi har. Ja, det er fersk skudd av Tom Fredrik. Ok. Jep, da har vi to forskudd. Hvor vi skal springe? Opp, rett frem her, som sier, skal tror jeg. Ja, hvor er det vi går, egentlig? Jeg vet ikke! Vi går! Det er så midt mellom Clary og Small. Vi tar oss en liten sånn, vi tar oss en fjelltør. Hvorfor har du den røde t-skjorta på deg? Du er jo, det står jo basically skjuten med på den. Jeg er Apetor, og jeg kler meg fint. Hva skjer med at begge dere har karakteret sitt Apetor? Har du ikke sett han Apetor? Ja, som regel så er det jeg som dør først. Åh, satan! Oi. Satan er beskadet. Hvem som, åh! Wow, wow, wow! Hva så skjer? Jeg dro inn og... Jeg sto der, og så kom det plutselig en fyr og slå meg! Holy fuck! Jeg er så fett jeg dør, jeg er så fett jeg dør! Han hadde så... Bare slå meg en gang dere joiner! No, skru av den lommelykta, skru av den lommelykta! Det er faen ikke, jeg skal ha sverdet mitt. Åh, det ligger et våpen her, her ligger det... Hva faen var det? Det var et lys. Ja, men hvor du kom ifra? Jeg kastet det. Satan, du skremte skiten av meg. Her lyser de jo til vi skal bli skutt, Tom. Wow, jeg ligger her i metten, takk. Du er flink til å beskytte meg. Død. Nei, ikke Two-Face, det er sånn spill. Wow, satan, gutt! Faen. Sånn, og så ser jeg noe på meg. Se noe jeg kryper vanlig, og så kryper jeg sånn. Jeg ser så teit, jeg ser som, jeg er syk, jeg fyller. Ja. Jeg tror vi skal ned her. Du har en hagla, skal på rypejakt. Skal vi på rypejakt? Jeg ser en rype rett foran meg. Å faen! Død! Hva? Død, pass deg, kom opp igjen! Jeg kommer opp igjen. Ok, snu deg. Shit. Come here, bros. Jeg skal bare løpe rundt dem. Skyt han! Pass deg! Satan. Shit! Fuck off! Money! Nei, jeg vil også litt penger, kom an. Fuck you! Pass deg! Whoa! Ok, fy faen! Satan! Jeg vet ikke.
Apo Tore da... Jeg prøver å få tak i tingene dine, og så lukker jeg ut igjen.